Jeg jobber her. Dere hadde en helt åpen samtale. Ja. Ja, men at jeg skulle invitere en kvinne med på operan. Ja. Da, jeg tar fra min. Ta deg, altså. Ta meg, herregud. Tørka deg flere. Ja, lytter du til andre samtaler? Jeg jobber her. Dere hadde en helt åpen samtale. Ja. Forbanen, altså. Lytter du til andre samtaler, eller? Hvem? Meg, da? Ja.